I alle vil jeg ønske velkommen til dagens vitnesbyrd. Og i dag så skal vi bli bedre kjent med Inger Johanne Åndal. Jeg skal spørre deg i dag, hvordan ble du kristen? Jo, jeg hadde en bror av meg og en svigerinne som var frelst. Ja. Og jeg sleit da veldig mye med rus og forskjellige diagnoser da. Det var mye på psykiatrien. Og så maste de veldig mye på meg og Jesus. Var det tidlig i... Hvor gammel var det når du tok plages med... Nei, jeg begynte vel med alkoholen da jeg var 13. Ok. Så jeg begynte nok så tidlig. Og det følte jeg gjorde så godt med meg at jeg ble egentlig veldig fort hektet på det. Ok. Så gikk det sånn i periode da, og så gikk det greit noen perioder, og så var det sånn av og på. Ok. I mange år, til jeg var rundt noen og 30. Ja. Så, de begynte å fortelle meg om Jesus. Og jeg husker jeg ble så sinnet på dem. Ja. Fordi at jeg hadde nok med mine egne problemer. Ja. Og jeg ville ikke ha noe ting med Jesus å gjøre, for jeg bare skjøvde vekk. Mm. Så det var jo som sånn det startet egentlig, at de begynte å så ting inn. Og de ba jo for meg. Mm. Dine brødre? En bror av meg. Okay. Yngre bror, han er 6 år yngre enn meg. Ok. Mm. Ja. Så var du plaget litt med forskjellige... Ja, jeg var jo i... kom jo... inn til psykiatrien da. Ja. For dette med alkoholen, det med rus og sånn, det begynte jo å gå veldig på syken også. Mm. Og da landet jeg jo på første gang jeg var på lukket avdeling da. Ja. Og det var jo sånn ut og inn av psykiatrien, det varte jo i 18 år. Ja. Og da var det masse utprøvning med forskjellige ting. Og fikk du medisin? Ja, jeg fikk masse medisiner. Okay. Og det gjorde jo til at jeg fant jo medisiner som også var veldig bra for meg. Så jeg ble jo egentlig pillemisbruker der. Ja. Og det gjorde jo ikke saken noe bedre. Nei. Men jeg hadde jo diagnosen som det heter den gang, manisk depressiv. Ja. Som er bipolar i dag. Ok. Og så personlighetsforstyrrelse og posttraumatisk stresslidelse. Så, for jeg har jo opplevd mye traumatiske ting i livet. Ja. Så... Men hvordan kom vendepunktet da? Hva som gjorde at du ble frisk? Jo, det var så sterkt. For som sagt, det var broren min og de som raste mye om Jesus for meg. Mm. Så husker jeg det at jeg hadde en bibel, og så hadde jeg sånn manner kom. En kort. Og så var jeg jo veldig fortvilet, og da var jeg hjemme helt alene og ropte på Gud, og så sa jeg til Gud, nå skal jeg trekke ett kort av det manakornet, så skal jeg lese hele kapittelet i Bibelen av det jeg trekker. Så trekte jeg Salme 103, ett kort, ett vers, og så tok jeg opp Bibelen, og så skulle jeg lese hele kapittelet. Og der sto da, på det kortet jeg trekte, og det som jeg leste da, så sto da, han som leger alle dine sykdommer. Og jeg skjønte jo ikke så mye av hva dette her var. Men jeg visste det at, som jeg sa til Gud, at, ja, men hvorfor i all verden er jeg syk når det står her at jeg er frisk? Sa jeg da. Og da skjedde det noe inni meg. Jeg fikk en sånn overbeviselse om at jeg var frisk. Ok. En tro? Ja, en veldig overbevisning. Jeg visste bare at jeg visste. Det var sånn at hvis jeg sier til deg at du vet at 1 pluss 1 er 2, og jeg sier det at 1 pluss 1 er 3, så vet du at det er feil, for du vet at det er 2. Og den overbevisningen fikk jeg i mitt indre. Og da tok jeg alle tablettene mine og kastet dem. Og jeg visste at jeg var frisk.
Selv om folk rundt meg trodde jeg hadde klikket helt før jeg fortalte det til forskjellige folk da, at nå har jeg blitt helt frisk. Jeg husker jeg kom til legen min. Det glemmer jeg aldri. Og jeg kom til han, og det første, det var jo det at han skriver ut resept. For det var jo det jeg skulle det for. Så sa jeg til han, nei, det der skal ikke jeg ha. For du skjønner det, sa jeg, at jeg har blitt helbredet. Og han legen visste var kristen. Men jeg tror ikke han helt trodde på meg. For da var det sånn at, nei, nå må du ta det rolig her også, du må jo ta det i tilfelle. Nei, men det blir ikke noe tilfelle, jeg skal ikke ha det, jeg er frisk. Så jeg ble litt sånn småskuffet der for at han ikke trodde på meg. Og sa det til en annen lege etterpå, eller når jeg kom til en annen lege etterpå, med altså, en astma- og lungespesialist, for jeg hadde sånn dårlig lungefunksjon. Så bestemte jeg meg at først at ikke jeg skulle si noe til den legen, for han tror meg jo sikkert ikke han heller. Nei. Så jeg sa ingenting, og jeg blåste i denne her, som jeg pleide å gjøre, i den kontrollen. Og så snur han seg til meg, og så sier han etter i stolen, du, hva i all verden er det som har skjedd med deg? Og jeg tenkte, nei, må jeg si det en gang til? Han tror meg vel ikke allikevel. For da hadde jeg opplevd flere som ikke trodde meg når jeg sa det. Og så tenkte jeg, hvis jeg sier det veldig, veldig fort, så har jeg i hvert fall så sagt det. Jeg blir helbredet, sa jeg, så fort jeg bare kunne, vet du. Og ja, men det tror jeg på, sier han. Han var den første som sa det, men da ble jo jeg satt ut. Her, sa jeg, tror du på meg, sier jeg. Så vi ble jo hadde en veldig fin samtale på dette nede her da. Så da, ja. Så det var begynnelsen på noe nytt. Så da har du et favoritt bibelvers da? Ja, det er salme 103. Han som leger alle dine sykdommer, som det står i Bibelen også, det er at du er en ny skapning i Kristus. Det gamle er forgammelt, og alt er nytt. Men du hadde en del angst også da? Ja, det var, jeg hadde veldig sosial angst. Jeg sleit, jeg tålte ikke å snakke med folk. Jeg kunne aldri sitte sånn som dette, og sitte og prate med folk. Jeg var så innesluttet at jeg måtte drikke for just om å tåre å snakke med folk i det hele tatt. For det var veldig vanskelig, fordi at jeg følte at alle andre kunne snakke så mye fint, og de visste hva de skulle si. Jeg har jo ikke peiling. Så det ble veldig vanskelig, så da var det mye lettere å drikke seg til mote, og da var du jo egentlig verdensmester i alt. Men nå i dag så er du helt frisk. Ja, helt frisk. Og det som er så godt, det er det at Gud, han snur alt det negative om til noe positivt. Sånn at i dag så kan jeg være med og gi håp til andre mennesker. Og være med, og, for da kan jeg sette meg inn i følelsene de sine, hvordan de hadde det. Fordi at når jeg var høyt oppe, når jeg var såkalt manisk, så gjør han jo mange dumme ting som han ikke tenker konsekvenser på. Og så etterpå så kommer det en forferdelig depresjon. Og da prøvde jeg å ta livet mitt mange ganger. Jeg prøvde å gjemme meg langt ut på en strand, og ingen skulle finne meg. Og satt der med pillepåsen og vann og hei vind på alt jeg kunne, bare for å, nå orket jeg ingenting, jeg ville bare vekk. Og da kom det en som var ute og jogget, og hadde mobiltelefon. Så han, legen jeg hadde da, som fastlege, han hadde legevakt, altså han kom jo. Jeg kjenner henne, bare sender henne til Kristiansand. Og på psykiatrien da. Så det var jo som en var kjent og for å ha disse her, hun der, det er jo bare psykisk og alkohol og gjorde mange dumme ting og fikk dårlig rykte på seg, det var ikke så lett. Men nå er du fri fra alkohol og piller og angst og alt er jo, bipolar og ja, alt. Jesus han bare satt meg fullstendig i frihet. Og jeg reiste jo inn på evangeliesenteret også. Fordi at det også, sånn, når du tar imot Jesus,
så blir du en ny skapning. Og da må man lære å leve det nye livet. Og det trenger en hjelp til. Du kan ikke legge et nyfødt barn på gata og si klar deg selv. Så du må ha folk rundt som kan hjelpe deg veldig bra med menighet, og jeg trengte evangeliesenteret. Så jeg var der inne og gikk på bibelskolen der et år, og det hjalp meg jo veldig mye da, til å lære å leve, til å være den nye skapningen. Sånn at plutselig så var du ikke redd for det du var redd for før. Plutselig kunne du prate, og kunne stå foran masse folk og være med og synge. Det ble en opptrening mens jeg var på senteret der da. Så det er herlig. Ja, det var fantastisk. Takk for at du var frimodig og stilte opp på vitnesbyrdet. Så vil jeg takke deg for at du tok deg tid til å høre på. Og Gud velsigne dere alle sammen.